gun. Oh wow. Resin race minima. Mer gull, jeg vil ha jern. Der ja. Ok, nå skal vi lage. Og så strefsen er veldig lyst på gullet. Ok, vi må ha. Server, derfor legger jeg litt. Det tror jeg. Jeg har litt dårlig connection i vanlig. Vi fikk ore! Vi måske ikke få ore, men vi fikk ore. Åh, herregud. Nå må jeg lage en ovn. Vi får ikke noe mer ore enn igjen, så jeg må ikke. Blinker det videoen nå. Ok, det sier vi fordi at det blir deathmatch. Ok, så nå har vi startet deathmatchen. Takk for at dere så på denne episoden av
Speedy och Trackcar. Hoppas du klickar den, lägga den like, la oss på 3 likes. 3 likes. Skriv i kommentarfeltet på den episoden med Super Smash Bros. Var sist. Hvilken kit jeg skal være. Så ja. Bye.